Det viktigste som har skjedd i løpet av året jo denne 1,5-gradersrapporten fra FN. Det den avtalen vi nå har med EU om felles gjennomføring. Må ikke nok vedtas hos oss og dem, men vi har i hvert fall en enighet om det. Og så det jo den å se den enorme skifte vi tross alt inne i Norge. Det som jeg også mener vi må se den elbilrevolusjonen som vi har. Det som skjer innenfor skipsfart noe som ingen andre land i nærheten av. Så vi også et eksempel på hvordan ting kan gjøres raskt og et større omfang enn det mange andre land klarer så langt som vi har kommet nå. Men nå da, i denne nye regjeringssammensetningen, hvordan blir klimafotavtrykket der? Nei, det blir forsterket. Vi har jo nå tydelige formuleringer om at vi skal redusere utslippet med 45% i Norge, og planlegge for at det skjer i Norge fram til 2030. Så det jo en betydelig forsterkning. Og så venter vi jo, eller vi skal jo gjøre en vurdering, som alle andre land, med å melde inn forsterket mål i begynnelsen av 2020.